innlegg. Vær så god, Tine. Takk skal du ha. Klimapolitikken må baseres på vitenskap. Og den rapporten jeg nå akkurat fikk er en viktig milepæl i det globale klimaarbeidet. Det er det mest komplette bildet som noen gang har blitt vist av virkningene av klimaendringer. Og det er med stor faglig tyngde denne rapporten legges fram. Rapporten viser helt tydelig at klimaendringene vil ha store konsekvenser på natur og samfunn. Det blir vanskeligere å drive landbruk mange steder i verden, og det vil merkes allerede de neste tiårene. Tørke, flom og annet ekstremvær ødelegger avlingene. Tilgangen på ferskvann vil sannsynligvis bli dårligere. Dette skjer samtidig med at vi blir flere her på jorda, og dermed at etterspørselen etter mat og vann vil øke kraftig. Og når det blir mer ekstremvær og dårligere tilgang på mat og vann, vil flere mennesker flytte på seg. De blir klimaflyktninger. Og det igjen kan gi økte forskjeller og mer konflikt. Det er også grenser for hvor store og raske klimaendringer vi klarer å tilpasse oss til. Det er nå alvorlige utsikter både for oss og framtidige generasjoner. Det er derfor vi må handle nå. Det som er gledelig er at rapporten sier at vi kan redusere risikoen, både gjennom å tilpasse oss de klimaendringene som kommer, og redusere utslipp slik at vi bremser klimaendringene. Når det gjelder klimatilpasning er forebyggende arbeid veldig viktig. Tall fra EU viser at for hver krone som blir investert nå, sparer vi 6 kroner på sikt. Det betyr at utslippskutt og tilpasning må gå hånd i hånd. For oss politikere er det da viktig å spre kunnskapen vi har fått her i dag. Vår utfordring er å kommunisere resultatene på en sånn måte at det er forståelig for alle. Det er på den måten vi kan skape en nødvendig klimaforståelse blant folk. Og vi må ha en nødvendig klimaforståelse hos folk, også for å få den nødvendige forståelsen for den klimapolitikken som må gjennomføres i alle sektorer. Vi er i gang med forhandlinger om en ny forpliktende global klimaavtale. Denne avtalen må bygge på den kunnskapen som klimapanelet legger fram. Det vil bety at alle land må gjøre mer, også Norge. Vi må kutte vår utslipp raskere, og vi må bidra enda mer nasjonalt. For kort tid siden fikk vi en rapport fra Miljødirektoratet. I den rapporten fikk vi vite at det gjenstår 8 millioner tonn for å nå klimaforlikets mål om nasjonale utslippsreduksjoner i 2020. Vi står foran en omfattende og krevende jobb fordi det er viktig å få til de lovede utslippsreduksjonene mot 2020. Samtidig må vi starte jobben med å nå de langsiktige klimamålene. Og jeg vil arbeide hardt for å få på plass nye, gode klimatiltak som faktisk virker, og på tvers av alle sektorer. Derfor sier vi også i regjeringsplattformen at vi har forsterket noen av tiltakene fra klimaforliket, og vi er klare for å innføre nye tiltak. Vi har nå tidenes jernbanebudsjett, og vi skal bidra med inntil 50% finansiering til store kollektivprosjekter i storbyene. Vi skal fase ut oljefyring i husholdningene, og vi jobber nå med å få på plass den varslede grønne skattekommisjonen. Vi jobber kontinuerlig med å finne gode klimatiltak som reduserer nasjonale utslipp. Og målene fra klimaforliket står fast, og vi vet at vi har et gap, så det betyr at selv de målene er ambisiøse og krevende.
Vi vil også bistå kommunene med veiledning og informasjon om klimatilpassning. Klimaservicesenteret og klimatilpassning.no er nettsider hvor kommunene og andre kan finne oppdatert informasjon. Men så, folkens, vi må nå ikke la pessimismen ta overhånd. Det er det ingen grunn til, og det skaper kun en handlingslammelse, og det er det siste vi nå trenger. Jeg har troa på at vi kan tilpasse oss en ny framtid samtidig som vi reduserer utslippene. Det grønne skiftet er på vei. Det ser jeg når jeg treffer industri og næringsliv. Men utfordringen da er at vi politikere må legge til rette for den omstillingen samtidig som vi stiller utslippskrav. Jeg har tro på at lavutslippssamfunnet er et godt samfunn å leve i, og høyutslippssamfunnet er ikke noe alternativ. Og det er nettopp det vi må kommunisere til folk, eller folk flest, om det er det vi ønsker å kalle det. Og da må vi bruke den kunnskapen vi har fått i dag for å skape grunnlaget for en framtidsrettet grønn politikk. Godt oppsummert, da vi da første presentasjonen den startet, så trodde jeg vi hadde to utfordringer. Det å tilpasse oss klimaendringene og redusere utslipp, så kom det veldig presist også den tredje. Vi trenger en omstilling, og jeg tror også at for å få til den omstillingen, så trenger vi et tverrpolitisk engasjement for å få til nødvendige endringer i samfunnet. Tilpasning, reduksjon og omstilling synes jeg var godt oppsummert den jobben vi nå står overfor. Så tusen takk for en god faglig rapport. Takk til statsråden. Jeg lurer på om du skal komme opp igjen her, for vi har en overraskelse til deg. Det er en grunn til at fremtidige generasjoner er her. Det er ikke bare forskerne i FNs klimapanel som har jobbet hardt med å forstå konsekvensene av klimaendringer. 7. klasse ved Kampen skole, en nærskole her, har jobbet med å fordype seg i ressursbruk og bærekraftig utvikling. Og de er opptatt av at alle kan være med på å redusere klimagassutslippet. Og sammen med FN-sambandet så har jeg vært gjennom et undervisningsopplegg om FN. Så om Maria Kvelland og informasjonsrådgiver Marianne Mathisen fra FN-sambandet vil komme opp hit, så gir jeg ordet til dere. Takk. På Kampen skole, vi har lært det at vi har jo bare én jordklode. Men hvis vi skal opprettholde det forbruket som vi har i Norge, så trenger vi hele tre jordkloder for å få det til. Og det har vi jo ikke. Så derfor så har Kampen skole, 7. klasse der, de har laget den utstillingen som henger der borte med tegninger, for å vise noen tips til ting man kan gjøre for å kutte i klimagassutslipp. Og vi har også rammet inn en av disse tegningene. Og det er tegninger som Maria har laget. Det har vi gjort for at du som miljøvernminister, Tine Sundtoft, skal huske på at dette med klimagassutslipp er viktig. Maria, hva er det du har tegnet på tegninga di? Jeg har tegnet gratis kollektivtrafikk. Hvorfor er det bra med gratis kollektivtrafikk? Hvorfor er det bra? Fordi da tror jeg at det er mange flere som vil kjøre buss eller T-bane i stedet for å ta bil, og det hjelper miljøet. Absolutt. Veldig bra. Da kan du få lov til å gi den til miljøvernministeren. Og så har hele klassen også laget et budskap til. Vi er jo veldig bevisst på at dette med klimautslipp, det må ned. Så hvis alle i 7. klasse kan holde opp disse der, og så er budskapet er som følger. Vær så god. Og her står det, sammen kan vi kutte klimagassutslipp.
Ja, det...